18. november 1905. Jeg har den ære og glede å ønske de innbudne gjester velkommen til denne, jeg våger å si, historiske stund i det norske studentersamfunn. Til stede iblant oss er den norske regjering med Christian Michelsen i spissen. Mange av Stortingets medlemmer og flere andre av de menn som i disse bevegede dager vi har gjennomlevet har stått i første rekke. Bestyrelsens medlem Carl Joachim Hambro vil lese telegrammet som nettopp er innløpet fra hans kongelige høyhet, prins Carl. Med hans majestet kongens, min høye bestefars tillatelse, akter jeg at motta valget til Norges konge, i det jeg antar navnet Håkon den syvende, og tillegger min sønn navnet Olof. Statsminister Michelsen har ordet. Det er meg en særlig glede at ha anledning til at feire denne fest her i studentersamfunnet. Til nettopp her på dette kateter hvor jeg nå står, har jeg kamperet i mine glade ungdomsdager. Og det vil jeg si at kampen her oppe, den var så hel og varm som jeg aldri har følt den senere i mitt liv. Til midt oppi alle de store overdrivelser og den usvikelige avgjørelse av alle problemer mellom himmel og jord, så var det her en trygghet og glede som jeg ikke har merket under noen av de små seire og de ganske store lederdag som jeg senere i livet har opplevet. Min kjære kollega, odelstingspresident Holsen, sa nettopp et ord som jeg våger å motsi. Han sa at man ikke måtte misbruke friheten. Det ville jeg også sagt det. I Stortinget, men ikke her. Så lenge det ennå er unge og kamperer her oppe, så misbruk den bare freidig vekk.